Er det? Det faen meg noe svære dempere her. Hvor? Den kommer i sømmen, så synes den bra, den. Kommer. Det som gjør at det bruser opp. Rett til høyre på bjørka der. Ja, jeg har bjørka på venstre siden av kameraet nå. Ja. Rett foran sivet der. Mm. Er det noe vakt? Er det noe som tidsen du går opp der, innimellom? Ser ikke noe enda. Men det er bra med døgnflyer på elva. Ja. Nesten sånn at vi går opp ned og bare kjører tilbake, og så bare kikker på nesa der, altså utenfor brekket der. Der var det oppe! Der var det oppe! Det var fisk, ja! Ja. Nei, men det var langt bakke der. Ja. Akkurat rundt området der, fikk vi den der. Der, der ja. Du har på sadebuksa og prøver, eller? Se hva størrelse det er på den. Der, der kan du se. Oi! Der så vi størrelsen. Oi! Hæ? Jeg så hele fisken, ja. Gjorde du det? Ja. Jeg tror ikke det er noen stor fisk. Nei. 300 gram? Nei, 250. Ja, men nå vet de hva den tar, da. Så skal vi smelle på noen sånne og bare prøve. Bare kaste på svalerne og ikke tenke på noe annet, eller? Nå har vi kommet til ukjent elv. Måtte bare prøve. Måtte bare prøve, selvfølgelig. Skal vi se da om det blir noe fisk her. Flyter den bra, Evin. Oi, der ja! Litt lengre, Evin. Det er så vidt tilbake. Veldig mye døgnflyeflekking her. Perfekt. Perfekt kast. Å, den må gå. La den flyte. Der! Der ja! Er den pen? Herlig! Håv, eller? Den er jo fin! Nei. Fin start! Der ja! Bye bye. Gratis, turens første. Da vi i gang. Og der ja. Der. Å ja da. Oi, oi, oi! Denne er større! Herlig! Yes! Denne er større! I hvert fall 300, 400 da! Det er bare 400 grammer! Konge! Det er pen og rett, da. Herlig! Grats! 350. Ja. Herlig! Den er fin, da. Så feit den. Ta den opp, da. Se på den her, da. Det er bare sånn. Dette er fin og rett. By the way. Ja. Oi. Oi. Den er slakk. Der ja. Perfekt, perfekt. Bare mer stram ut, stram snøret ditt. Ja,
Ja, perfekt, perfekt. Nei, perfekt. Det blir bra, da. 1, 2, der! Der, ja! Yes! Har du den? Nei! Nei, nei, nei. Der, av alle ting. Ja. Respekt, da. Herlig. Ja da. Nydelig ørret. Å ja, det er ikke liten denne. Ja da. Ja da. Ja. Herlig. Frode dro inn og sa, Frode, der har du den! Juggel feit denne. Han ligner veldig på den du fikk i stedet. Ja. Sikkert broren. Feit og fin, da. Oi, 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 oi. Nydelig øret. Vi skytter den. Har du fisk, fiskebrødet? Da vi i gang. Den står egen. Hyggelig bare å øve det. Oi, dæven, hugget stupten. Jeg var sikker på å ha stor fisk. Ja, jeg skjønner det. Det er pen, men det er ikke sånn kjempe. Har å være. Jeg kan holde på det. Litt dårlig klønn. Ja da, ærlig. Ja, sikkert ligger kanskje 20 gram mindre enn nå. Den er litt litt. Se der da! Litt mindre enn jeg fikk. Nei, det var jo knallfull, da. Det var mye større enn jeg hadde på i stad, da, ja. 300 grammer? Herlig. Er det mer nesten? Er det nesten 400? Det var så lang. Ja, men de er tynne her, da. Men, ja, de er det er litt sånn jagerform på dem, så de typer 300. 280-300. Hæ? Hæ?
blåser litt. Det blåser litt på hånden, da. Hva faen? Sånn, Frode, ned og prøve. Ingenting. Fy faen, er det blæs. Oi, oi, oi. Nå har Øyvind satt seg... Den har vi ikke skremt den, men det er kanskje vi har skremt den nederste. Det var ikke bra. Vi får se om vi klarer å få igjen. Der, ja. Der var ikke han igjen. Ja, oi. Oi, oi, oi. Den er svær, altså, den øverste. Ja, men tar den der, Øyvind. Trykker den. Filmer du det? Ja, filmer. Kort, ja. Hvis du står her. Nytt kast. Der, ja. Perfekt, Jan. Han kan ta han. Godt mulig at han tar. Nå kan du ta en halv meter lenger når du tar den. Ok, nå tar vi den. Langt, ok. Den har blitt bra, ja. Han tar den. Der, ja! Yes! Herlig, gratis! Den er svær! Den er svær! Oi! Skal jeg holde på den? Ja, hold den inne, så klarte du den. Ja, helt sykt! Vent da, skal jeg filme og stelle deg? Se der, da! Det var det minste av dem, Øyvind. Kom litt lenger ned, tror jeg. Ja. Tøft. Og turen har gått ned, var det? På en liten døde. Fy fader. Den er... Jeg tror ikke snart jeg her, eller? Nei, oppe. Du fant på en fin plass, gutta. Ja, dette her. Jeg ser det. Se på det da! Lang backing har jeg, Øyvind, nå. Kjøper du backing? Nei, jo ikke det. Ja, det går bra. Positiv. Han var dritsterke. Oi, den er pen, ja. Nei, ikke kilo, tror jeg, men den er jævlig fin. Tipper den 600. Ja. Filmer, ja. Herlig! Grattis! Den er fin! Den er 800 gram, dette. Vi får se. Sånn er tatt. Den flyer den, ja. Se på den. Hold over den. Den er fin, ja. Genialt den her da, han blir ikke vatt i konger. Gratis! Takk! Han ser jævla liten ut der. Ja, han gjør det. Han ser dritliten ut. Flott, Levin. Takk! Mot den stokken er jævlestolpen der. Nå ja, ikke lenger da. Herlig. Oi! Mend ut. Mend ut, bare mend. Bare la drive ut. Fy faen. Kom igjen. Jeg tror du kastet faktisk litt for langt ned. Hæ?
der har du virkelig, ja. Der vil jeg kaste. Det er skremmende til hvorfor. Perfekt, perfekt. Perfekt. Der, nå har du fisk. Nei, det føles med din her. Ja, greit. Men hvorfor helvete er han så fin? Han spoler går ikke. Han går ikke ut, det særlig. Men fisken drar ikke heller, så. Den er pen den her, da. Åh, jeg tror den er litt større enn øynene sine. Skru på midten. Nå, vet du. Jeg tror den er litt rann. Åh! Du tok den der og fisket på staden, dere? Nei. Faen, hvor mange det står her, da. Det er bare å plukke her, Evin. Se der, ja. Åh. Du gjør det riktig. Ja. Du gjør det jævlig riktig. Du blir jo ikke pen. Den er pen. Den er, oi. Den er jo ikke en del større enn øynene sin, ja. Eller? Fy faen. Drit etter her, venn. Da ringer jeg dette på. Tøft. Nå prøver jeg å ta den litt hardt her. Han legger bredsiden til. Jeg tror det er fort 900. Hæ? Hvor faen han er tom? Se på stangen. Ja, jeg ser det. Jeg var dritfatt. Nå drar jeg det, Evin. Jeg bare tar hånden. Å, fy faen! Den er svær, altså. Den kommer opp med en gang. Den er dritsprek, jo. Åh, oh, den er diger. Da er den inne, Evin. Så mye jeg får her. Oi, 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 oi. Hvor er den? Herlig. Gratis, Sondre. Herlig. Ja! Det er to. Og to muligheter. Se på den. Skal jeg ta kroken før? Mm. Åh, den er feitere, ja. Hvordan var det fra der? Hold den inn, jeg. Ja, skjønner jeg. Husker jeg. Jeg tror ikke denne er så mye lenger. Den er heller at den er jævlig feit. Kom her, da. Veien, da. Åh. 700. 700. Den var min 600. Ja. Etter hoven her, da. Ja. 100 ganger dørre. Herlig, Frodo! Der satt den! Endelig! Det var bra! Den går litt unna, jeg. Åh, sånn god! Kom igjen, få den inn, få den inn! André, håper du, eller? Helst noe slik? Ja. Husk hva han gjør da, hopper nå, så må du bare gi den litt laksnøre. Nei! Rappet. Ja, ja.
Så er det andevisk. Den var pen. Den var pen. Hvor stor var den da? Jeg tror den var litt mindre enn din år. Ja, jeg tror det var sizen vår. Samme sizen. Det er så mye vakne. Dette er, å, se her da! Dette er herlig syn! Se på dette her! Det går bare å plukke i! Åh! Det er noe mygg her. Hvor da? Fy faen. Ser ingen. Myggen setter seg. Jeg kan ikke liksom ikke ha jungel. Kan ikke ha jungelolje på øyet, vet du, så den setter seg der. Burde det til jungelolje på tunge? Ja. Det smakte jævlig vondt. Der var det en vak. Nå driver vi og spotter fisk. Ser dere ikke noe, gutta? Det vaker. Det vaker. Jeg lurer på en serie. Så et flak, vet du. Nedi her en plass, og... Her er det noe stor igjen, ja. I denne svingen der. Det er vakka. Den er liten, den er liten. Ja. Her har vi en stor igjen. Nå skal André kaste på den. Nå! Så er det pang! Hos den André. Herlig, André! Kilos, pluss! Nei, jeg tror ikke det. Den er 700. Nei, han er... Ja, vanskelig. Fy faen. Ta dem over, Frode. Jeg filmer det. Fin, André. Det var den største her, tror jeg. Jeg tror det var den. Oi, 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 oi. Vakkert. Gjør det? Det vakkert, på... altså. Det får den. Herlig. Å, den er fin. Han gjør som en store, da, kanskje. Ja, han gjør det. Helvete, han går ikke kalt den mye.
Du har en stor en til oppe her. Det er ikke stor, det. Å, det er ikke langt unna, da. Å, den er fin, André. Oi, oi, oi. Den er ikke stor, det. Sitter det her skjulig, da. Faen, han så den tok, eller? Ja, han tok fint. Jeg og Frode spottet den i start, skjønner du? Han sitter helt i munnen, ikke han? Ja. Å oh, ja, det er kilos, det er kilos, det er kilos. Ja da! Ja, da. Den var tynn, faen. Å, den er fin, André. Dette her er nærmere. Ja. 900 gram, 950 gram. Faen! 990 gram. Her, André, gratis. Herlig. Glimrende. Jeg er typisk at jeg ikke skal på kilos. Jeg har ikke noe nytt ledde. Jeg har bare to ledde. Du har tappert, du vet. Der, ja. Det stemmer, det. Litt, å, oh, der er den, Frode. Ja, det er nok ikke, det er en av dem. Prøv den. Ja, det er vondt. Der, ja. Da får du med en gang. En, to. Herlig, herlig. Kamera. Pass deg, du må hit. Fort deg, fort deg, fort deg. Fort deg, fort deg, fort deg. Fort deg, fort deg. Og ut. Og så ta stangen ut da, stangen ut, så legger du press på deg. Der, ja, nå har du den, nå har du den. Nå er det litt kontroll på. Å fy faen, den er digger. Den er digger. Da har du kilos i hvert fall. Ja. Åh. Fy faen. Dette er pers, jeg tror jeg også. Hold press på, hold press på. Det er god tid. Å fy faen. Åh. Oi, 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 oi. Du, dette der er 1,5. Den er vart for digger, den. Den er vart for digger, den. Du får på dette monsteret der, da. Dette har ikke du sjans... Fy faen, nå kommer den opp. Å, fy faen. Denne mister vi ikke, altså. Få den. Det er 2 kilos, dette. Jeg tror jeg, ja. Nei, ja, nå må du presse den. Få den. Ikke langt gående. Ikke gående. Å, shit. Å, fy faen! Å, herregud. Ok, jeg skal hjelpe deg med hovedet. Skremmen, skremmen, jeg vet. Jeg har den her, Frode. Det er 1,5-2 kilo. Faen, så stor den her er. Nå blir det mye mongofilming, da. Men jeg er klar her, Frode, hvis den... Her kommer den. Ja, den er stor, altså. Nå har du kontroll på den. Her kan jeg gå ut, jeg. Jeg finner, ja. Ok, Frode, jeg er klar. Jeg er klar. Å, faen. Få den unna, få den unna. Å, fy faen. Det er 1,5 kilo, Frode. Hvertfall. Her kommer den. Nei, det går fint. Kom igjen, kom igjen. Nei, ikke mot oss, takk mot oss. Pass deg med kistene. Ja! Yes! Det er 2 kilo! Det er 2 kilo. Det er 2 kilo. Å, fy faen!
står det med ørret. Ja, 1,5 kilo. Og se om du må få... Takk. Frode, hold opp. Se på det her, da. Å, nydelig ørret. Å, herregud. Go. Hold den opp en siste gang, ja. Da er vi klare. Yes! Ja, yes! Herlig! Herlig! Gratulerer! Tusen takk! Klargjøring. Har du sett noe fisk, Rude? Sett noe bak, ja. Noe som kan være stort, og noe som er nok litt mindre, men... Ja. Vi tar alt. Vi tar alt. Men jeg skjelver. Du er skikkelig helt der, altså. Ja, 1,1... Ja. Det er nok kilo, så. Ørret. Ørret. Vil du filme den, André? Under vann? Oh.
Ja da! Yes, gratis! Ja, ja, ja. Se der da. Dette fin og rett. Sjekker selv. Ser nesten litt deformert ut. Ja, den fremste. Det er 0-14, da, jeg. Det kan liksom ikke legge så mye press på den, da. Nei. Ikke under der, nei. Det er bare røkakt, vet du. Ta den under den. Åh! Faen, han blir jo ikke sliten, jo. Han tror det. Ja. Og nå begynner han å skjønne tegnet her. Det tror jeg også. Skal jeg håpe han, eller? Jeg klarer den. Fy faen, den svær, altså. Ja, det er ikke noe mer. Er det ikke? Nei. Hell. Den nok litt mer enn kiloen. Typ 1,2, jeg. Død. Den er mer enn nesten, det er 1,3. Nei, 1,1. Det er bare siloen også. Akkurat den siloen. Ja, ja. Greit det da. Ja, den var tynn da. Vi vil finne god plassen. Ikke. Nei. Finner et fint tål her, eller? Nei. Jeg finner et fint tål her. Misfornøyd. Rolig. Fin øyet, da. Det var catchen, min lys. Det misten som... Ser du den? Ja, ja. Bra. Jeg har gjort det den, da. Takk, takk. Det er litt mye greit.
Det var den opp igjen. Oi, fy faen, André. Den er stor, den altså. Vil du prøve den her? Jeg prøver den. Tror ikke det feil. Hva var det? Der har du den. Å, den pen. Nei! Den var pen, altså, André. Den var på tur ned med den. Nei, jeg prøvde å dra den motsatt, da. Faen, jeg stoppet akkurat å filme, da. Jeg så den kom liksom akkurat når jeg trykket. Faen. Det er ikke sånn veldig stor, tror jeg. Trykket den her, ikke sånn. Ja, vet ikke. Nei, ikke kilo. Typer den er 600. 400, 500. Den er liten, da. Jeg har det, ja. Ja, men det står rett til nede der. Hva slipper den litt ut igjen da. Artig, da. Ja, gøy, da. Det var jo det. Dette der må jo være Danica. Nei, da. Ja, det er faen ikke langt unna, Frode. Det er Frode. Det er Danica, ja. Det er Danica? Ja. Det er faen med Danica, da. Det er det. Jeg tror ikke Gjedda tok denne. Ah, ja. Fikk du flink på filmen? Ja. Må litt lenger ut fra det. Der har du den. Ja, den er liten den, ja. Den er kanskje litt kort. Lang over, synes jeg, stokka. Der har du den! Ja da! Og gir! Fort deg, fort deg, fort deg! Få den opp på stokka, få den opp på stokka! Har! Å, legg press på! Jeg legger alt press jeg har, ja. Den er svær. Vi står på helt andre plasser, altså. Jeg vet ikke om å finne her, vi har jo strømt opp. Oi, oi, oi. Ja, den er kiloen. Men den tror jeg faen meg er kiloen. Er det ikke? Åh. Greide? Det er bare ræva. Ta det sterk når jeg var, altså. Han var jævlig sterk. Han legger seg i strømmen. Nei! Nei! Jeg så han satt litt dårlig. Han satt i gommet. Det er t-skjorte hver. Bare på kneet. Sånn er det hele trommelen i dag. Hvis jeg ikke hadde hatt jungelåde. Fy faen, det er mange, altså. Godt vi har jungelåde. Æsj. Der! Nei! Treigere! Der! Ja! Ja! Der, ja, nå venter du lenge nok. Der har du den. Å, fy faen! Den er stor! Har.
Den er stor. Den tok jeg fint. Ikke? Den tok du veldig fint. Ja, fett å stå der, altså. Kom. Gjorde det? Kom. Kom, ja. Er det kilos, eller? Fett av kilos. Det er ikke jeg. Pen der, men. Ja, men det ikke den store. Nei, det ikke den store. Ja, når vi fikk opp flua det litt, fikk det riktig avtrykk på overflaten med en gang. Der, ja. Bra. Den er 7-8 gram, ja. Det er kilos, dette. Det er kilos? Det er kilos, dette er kilos. Ja! Herlig. Nå er det det. Å, den er ikke langt inn i kiloen. Jo da, han er på kiloen. Han er på kiloen. Er han på kiloen? Fy faen, da må min ha vært gigant. Ligger rolig, da. Nei, han er ikke det. Han er... Nå er den nesten. Men ligg rolig, puss, holdt jeg på å si. Jern. Han er 950 gram. Ja, han er ikke på kilosstreken. Og da er han over for å være kilo. 950 gram? Ja. Har du? Ja. Yes, den er pen. Ærlig. Den er pen, gutta. Å ja, det er kilos. Å fy! Nei! Det var den. Det er kilos. Det er kilos, ja. Helt inn i land. Strek, altså. Jeg får baken. Jeg må få med baken. Sånn. Det er kilos, det. Ja, 950 gram. Ja, denne der. Den var vanskelig. Denne er ikke for amatør, altså. Ok, gratulerer, venn. Takk. Hei. Gratulerer. Takk. Han er ikke kilo. Nei, han er han veldig derbe. Nei. 2,5. Han er 700. Han er 750. Ja, er det bare tatt... Ikke tatt seg opp, men... Tatt. I'm ready. Kanskje hatt den mot strømmen. Ja, min venn. Ja, jeg filmer bakfra.
Der har du den! Ja! Ja da! Herlig, André. Oho! Den stor. Ja, den større enn her. Herlig, André. Bra. Bra tilslag. Nå jeg ikke... Det ikke kilo. Den baka igjen der. Nei. Jo. Gjorde det. Den større. Ja, den ikke kilo, tror jeg. Den så jo mye større ut, da. Skal vi begynne her, da? Du kan ha sås til. Det ikke mer, vet du. Ja, det 400. 400? Ja. Fornøyd, André? 420, tenkte jeg. Er du fornøyd, André? Jeg vet ikke hva du sier. Jeg har fått en del kroner. Hvor er tacos, Evin? Her er det mye dritt. Kan jeg søre ut det? Eller? Har du? Hvor er det? Men det er begynt å finne storfiske, kanskje. Det er positivt. Kanskje du er på tur opp? Enten jeg tar... Hva er det? Hva er det? Hva er det? Dette er ikke den fisken, Evin. Dette er ikke den fisken. Se, nå kommer den og flyter ned. Det er jævla tung, da. Det er en harv du har på krokken. Hvor er hoven, da? Ja. Å, ja, da! Jeg henter hoven, jeg. Skal vi se. Halv kilos? Er det ikke større? Det var så rolig. Ja. Helvete! Ja. Ja, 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 ja. Ja da! Grattis, André. Var pen den der. Så fikk den i land. Eller, ikke land enda, men... Få den nå. Nei, kan du bruke den her, Evin? Ja. Da er 4-500 grammer. Du tar den opp her, da. Det var litt mye harri i elva her nå, synes jeg. Vi har ikke fått én ørret enda. Men vi ble jo ikke få så mange... I elva her, eller da? Vi har sett en monster. Ja. En ett monster. Kvæ. Ja, faen! Sånn, yes. Sånn skal det gjøres. Herlig! Ja! Det blåste litt, da. Ja, ja, fatteren. Det er en hilsing til deg. Vi snakket på kanalen vi skulle reise til, eventuelt. Jeg tusla bare bort en tur og kikka. Det er fint å tenke av noe putter jeg går her.